det Elje Røyse som skal få synge? Men så har jeg lyst til å spørre deg litt først. Kan jeg ta av denne her? Går det greit? Ja. Hei. Du har jo vært på sangkurs før, du. Ja. Hva det du skal synge for oss? Kråkevisa. Kråkevisa? Ok, det mange vers? Fem. Da gleder vi oss. Har du vært med på Kappleik mange ganger før? Første gangen. Første gangen. Det noen sommerfugler i magen? Mange. Lykke til. Skogsula, så lys og la så leia. Da satt ei krok i lønnen og gorn. Sula, så lys og la så leia. Og mennen tenkte meg selv å se. Sula, så lys og la så leia. Skal tru om den kroka vi dreppa med. Sula, så lys og la så leia. Og mennen snudde om hesten sin. Sula så lys og la så leia. Så skjøn heima tok garden sin. Sula så lys og la så leia. Og skjæringet dårlig opp med en sin. Sula så lys og la så leia. Hvor vart det av ben du kjøl opp med. Sula så lys og la så leia. Jeg har nå så skjøn ugen be og te. Sula så lys og la så leia. På kråket hos hvor vi dreppa med. Sula så lys og la så leia. Nå har jeg eldre og større skam. Sula så lys og la så leia. At ei kråke kan dreppa en vaksen mann. Sula så lys og la så leia.